Nå skal vi ordne dobbel halsstikk rundt en påle. Det eneste du trenger er et tau. For å gjøre det enkelt så skal vi bruke tommeltotten som påle, men det går like godt på alle andre påler, uansett størrelse. Ta den ene enden i handa di. Den andre løse enden til du vrir rundt, sånn at du får løkke som du slipper ned på tommeltotten, sånn at den løse enden blir liggende under den enden du har inni handa di. Så gjør du det samme en gang til. Vri tråden rundt, sånn at du får en ny løkke som du slipper ned på tommeltotten, akkurat som den før løkka. Og hvis vi strammer da, så kan vi se at vi har fått en dobbel halsstikk, akkurat sånn som vi er vant med å se den. Sjalabais!